Hei, nå skal jeg gå gjennom kilokravene som gjelder for VM-kravene. Og når jeg adresserer VM-kravet, så adresserer jeg samtidig alle landslagskravene. Vi har VM helt ned til regionslag ungdom. VM utgjør da en faktor 1. Dette kan jo også da kalles prosenter. VM-kravet skal være 100%, det det tyngste kravet. Vi har ikke noe høyere krav enn det. Vi har jo ikke noe eget World Games-krav, for eksempel. Det stiller jo IPF med. EM-kravet skal være 5% lavere. WEC 10% lavere, og så videre. Da går det helt ned til regionslag for ungdom, som skal være 65% av VM-kravet. Og så har vi nye beregninger av krav. Og da må man bruke rangeringen, og det gjør man på følgende vis. Vi etablerer alle resultatene som hentet fra IPF sin database. Nå kan ikke jeg garantere at den inkluderer alle resultater, men dette fra internasjonale og regionale mesterskap. Og så sier jeg at for å være med på et VM, så må man representere da den 90. persentil. Det vil si at du topp 10% av de resultatene som er gjort. 90% av de resultatene som finnes i din vektklasse skal du ligge over. 53-kilosklassen, det kan vi i og for seg se bort ifra. Det ikke en seniorklasse. Så det kravet blir, ja, antageligvis så følger ikke det helt samme mal som de andre vektklassene, men du skal uansett prestere i det 90. persentil. Så det kravet som dukker opp her blir ikke åpent krav, det blir juniorkrav. Men i de øvrige klassene så har man selvfølgelig 90. persentil av de 3 siste årene. Nå har det vært spesielt 2020 ingen konkurranser, 2021 så vil det bli noen konkurranser, men vi vil allikevel da beholde 2017, 18 og 19 som grunnlag for de landslagskravene som etableres i 2021. Nei, 2022, beklager. Og det snittet av de 3 siste årene. Det vil si at det samler alle resultater som har gjort de siste 3 årene, og ser hvor det 90. persentilet. Det vil si du skal være bedre enn 90% av alle resultatene her, som har gjort det i denne klassen, på tvers av alle alderskategorier, for å kunne si at du VM-kvalifisert, eller har VM-kravet, beklager. VM-kravet gir ikke automatisk plass på landslaget, for du har en annen faktor som enda viktigere, og du må være enten best eller nest best i din vektklasse for å kunne være med på landslaget. Det de 2 beste for hver klasse som aktuelle, innenfor hver enkelt grad. Vi kan se på et enkelt eksempel. Og dette ikke noe som gjelder så generelt. Dette mer helt konkret i de enkelte uttaket. Det beste resultat fra et RM, NM eller høyere. Eller RM eller høyere. Som teller med i vurderingen. Den første vurderingen som gjøres jo naturligvis å se hvor langt over VM-kravet den aktuelle utøveren. Det gir en rangering. Og så må vi også se hvilke persentil det faktiske resultat til utøveren. Hvilke persentil befinner det resultatet seg. Og her ser vi at det endrer seg litt. På VM-krav så var den beste løfteren her, fiktive løfteren, som gjorde 600 kilo på 63 kilo. Den var best i forhold til det VM-krav som etablert, men den var nest best i forhold til rangeringen i sin vektklasse. Med gjennomsnittsrangeringen de 3 foregående årene. Så har vi i forhold til VM-prestasjon, så var det utøveren som var lettest, som har prestert best. For der har det vært resultater som har blitt gjort, ikke bare i VM Open. Det kan godt hende at juniorene for eksempel presterer ganske bra i den vektklassen. Så at det Open VM, det har holdt det resultatet, 490, det har holdt lenger. Vi ser her at det skifter litt, men ser vi på den totale sum, så det løftet C, som i dette tilfellet en løfte fra plussklassen. Når det står 85 der, så det bare for å det har ingenting med at det finnes en 85-kilos vektklasse. Det gjør det ikke. Dette kvinneklassen, så dette 84+.
Det er bare en teknikalitet som er årsaken til at det står 85 der istedenfor 84 pluss. Men den utøveren kommer ut på topp. 700 var i dette tilfellet best blant de tre. Men allikevel, så ser vi på poeng, så var det dårligst. Poeng ser vi bort ifra. Og der kan jeg vise også et eksempel på hvorfor det. Hver eneste utøver konkurrerer på kilo innenfor hver sin klasse. Du kan ikke bli verdensmester på poeng. Du kan få en medalje som heter før heter Champ of Champions. Og da måtte du vinne klassen din for å vinne, men nå er det bare mester på poeng på tvers av klasser. Så det heter bare winner by EPF points. Men det er jo egentlig i og for seg irrelevant for den konkurransen som foregår i 47-kilosklassen. Det er jo første vektklassen på et åpent VM. Og har jo ingen mulighet for å gardere seg mot de resultatene som kommer utover i mesterskapet. Men det utøvere i 47 kilo vet, er at om hun veier 43 kilo i 47-kilosklassen på et åpent mesterskap, men du løfter 2,5 kilo mindre, så får du ikke det gullet. Selv om du møter en som veier 47. Du får jo da en haug med poeng, men du får ikke gullet. Du er ikke verdensmester. Og hvis vi ser et eksempel fra plussen på damesida, for eksempel. Utøver på 100 kilo får 94,75 poeng. Og det er mindre enn en utøver som veier 90,68, som løfter 620. Det vil si at en som vinner gull, kan bli slått på poeng av en som kanskje får fjerdeplass. Samme eksempel kan vi bruke i plussen. Så poeng, det ser man bort ifra. Det er prestasjonsnivået ditt. Og det er jo helt uavhengig om det er 10 i klassen, eller om det er 40. Altså er det veldig mange i klassen, så må du slå veldig mange. Men da er det jo sannsynligvis større for at altså om det kommer plutselig 200 nye løftere inn i en vektklasse på et NM, eller i løpet av en sesong, så betyr jo ikke det at alle de 200 er den i stand til å utgjøre eliten. Eliten spisser seg. Så om det kommer inn, altså de klassene hvor det er aller størst deltakelse, så er det også det man kan karakterisere som mer listefylt. Det består ikke bare av eliteløftere, selv om 93-kilosklassen for eksempel, 83 og 74, det er store klasser på herresida. Det står jo mange løftere, men det er allikevel eliten plasserer seg jo som en liten andel på topp. Så det betyr jo at i en klasse med veldig mange deltakere, så gir ikke det VM-kravet en veldig høy plassering. Det vil jo være da, altså et VM-krav vil jo ligge lenger ned på lista. Mens i den 53-kilosklassen for eksempel, så vil det VM-kravet være tilsvarende en andre, tredje, fjerde, femteplass på VM. Mens det i 93-kilosklassen, eller 83, tilsvarer kanskje 15.-plass på VM. Men det er allikevel samme prestasjonsnivå. Du må konkurrere. Er det veldig få med i en vektklasse, så betyr det at veldig få av de kan egentlig klassifiseres som elite. Er det veldig mange med, så er det veldig mange som gjør et veldig godt resultat. Det vil allikevel være noen som skiller seg på toppen. Men det vil være noen som presterer godt. Så dette her er egentlig bare en forsmak på det kravet som vil komme, og hvilke vurderinger som ligger til grunn. Det er ingen som stikker bare en finger i lufta og gjetter seg fram til et krav. Nå har man riktignok fått to nye dameklasser, og jeg er beredt på å ikke bruke rangeringen fra 2021 for å finne ut nye krav der. Det jeg isteden gjør på damesida, i 69 og 76, det er å si at de to klassene, da ser jeg på de åpne vektklassene. Da ser jeg på 47, 52, 57, 63 og 84. For der vet vi 84 pluss, der vet vi ikke hva de beste utøverne veier til enhver tid. Så vi tar utgangspunkt i de fem vektklassene som da ligger utenom. 43 ser vi bort ifra, for det er en ungdom og juniorklasse. Og 84 ser vi bort ifra, for det er umulig å vite eksakt hva de veier der. Jeg ser hva er snittpoengsummen. Så her vil jeg bruke poengsum, for jeg ser jo det at kravene er jo etablert på samme måte og etter samme metode som jeg egentlig selv har brukt. Jeg har funnet en slags persentil. Så 100 IPF-poeng, det skal
være i det samme persentilet på tvers av de vektklassene. Det er 100 som er definert som et elitenivå. Og de norske kravene på for eksempel da, utstyr, de ligger på omtrent 97 poeng. Det vil si at utgangspunktet for landslagskravet i 69 og 76, som er nye vektklasser, ligger på rundt 97,5 poeng. Og da er det i tråd med det snittet som gjelder for de øvre klassen. Så det eksempelet jeg brukte er hvis vi har, vi kan på et VM sende én løfter i hver vektklasse. Hvis vi har en vektklasse vi ikke er representert i, så kan vi sende to i en annen vektklasse. Og det er i dette tilfellet så er det løfter A, B og C. Det er løftere som ikke er rangert som nummer én i sin klasse. Da må vi se hvem av de som er den beste toeren, som kan da komme inn og doble opp i en vektklasse. Så dette er et fiktivt eksempel, men det er akkurat den prosedyren som gjennomgås hver dag. Det er hvor god er du i forhold til VM-kravet? Er du langt over VM-kravet, så går du høyest der. Og hvor god er du i forhold til gjennomsnittsrangeringen? Hva er det eksakte persentilet ditt? Du ser det skiller ikke mye her. Men det er 95,6 er høyest, og 94,9 er lavest. Og så hvor langt ville resultatet ditt, ditt faktiske resultat fra kvalifiseringsperioden, hvor langt ville du kommet på det på et VM? Jeg ser at det her er et større sprik. Du ser at det, i denne 63-kilosklassen i dette eksempelet, så er det veldig mange av de gode som stilte på VM i forhold til snitt resultatet i den vektklassen. Så der holdt ikke det resultatet helt til toppresultater. Du hadde et resultat som lå et stykke unna det det gullet gikk på sølv og i og for seg. Så her er det den rangeringen her som er den endelige. Og da har vi en sum. Snittet av de tre verdiene som teller med, det er altså ikke poeng, men det er i forhold til VM-kravet, i forhold til gjennomsnittlig rangering i din vektklasse, og i forhold til prestasjoner på VM. Og her står det 16-18, det skal jo selvfølgelig være 17-19. Og det er de årene som har blitt brukt. Og neste gang, når det etableres nye krav igjen, så blir det da 2021 og 22, når da landslagskravet i 1.1.2023 etableres, så er det slik det gjøres. På denne måten så kan man, man kan jo også si at vi er fornøyd hvis vi kan være i det 85. persentil, for eksempel. Da blir tallene noe lavere. Men da trenger man ikke gjøre en justering annet enn at man går inn i rangering, og i stedet for å skrive inn 09 i formen, så skriver man 085. Og hvis man sier at man skal bruke 5 år, så utvider man. Hvis man sier at man bare bruker foregående år, så reduserer man. Det er enkel metode. Men det blir gjort, alle kravene utvikles på den samme måten, og alle tabellene følger den samme malen. VM-kravet er 100%, EM er 95%, WC 90%, VM junior 87,5% for eksempel. Er du på VM junior, så er det som neste steg i WC som senior. Regionslag for åpen, da det er du klar til å trå rett inn i hvis det har vært VM-kvalifisert som junior. Og ikke finner plass på det åpne landslaget, så er regionslaget i åpen neste steg. Det er det allerede da over. Så vi prøver å ha en rød tråd hele veien fra regionslag ungdom opp til VM åpen. Og det skiller jo en del kilo her. Her er det 100, over 100 kilo. Det nærmer seg jo 150. Nærmere 200 kilo. Jeg håper det var forståelig og oppklarende, for det er den prosessen som ikke er avansert, men den er omstendelig, og den må gjentas ved hvert uttak. Og det er jo bare en luksussituasjon når man er der at man må velge mellom utøvere. Budsjett er jo en annen ting. Da må vi jo prøve å fokusere på å sende den som er best rangert først. Pengene må jo gå til de beste, de aller beste. Innad på et landslag hvor det er 10-12 løftere, så er det mulig å rangere. Det er mulig å si at en løfter er bedre enn en annen løfter i forhold til alle de andre, og basert på de samme objektive kriteriene. Dette er akkurat det samme dere møter på en eksamen.
Da blir dere delt inn i persentiler, og får da en A, B, C-karakter basert på det. Så det er egentlig det jeg har tenkt å vise fra før de kravene kommer. Og det er det du egentlig kan begynne å forklare litt på et regionslag også. Det er jo meningen at man skal ta stegene fra et regionslag opp. Og da må man jo gå gradene. Ta det gradvis.